Hei og hjertelig velkommen til en ny episode med Jegerkameratene. I dag og i helga skal vi på elgjakt, og i helga så skal vi jakte sammen med Biathon. Vi skal opp I et elgterreng I Ungdalen, der du kan jakte med Biathon-guide Magnus, og med dem så skal vi være med på elgjakt og se om vi får lurt en elgkalv eller tre. Blir det greit, Ola? Det tror jeg blir meget bra. Det må bli meget bra. Vi skal være litt stille nå, vi skal... Daglig jakte rett oppi høyre her. Snurrfilm. Hva det styggeste du? Først det vi skal gjøre opp. Første tre. Det skjøtt flere dyr ut på ekren som nå skal drive innover på terret. Innover der vi står og poster nå. Blir meget spennende. Vi skal kun skyte oks over de spir. Det blir en brutal start eventuelt, men ja. Da det her drevet ferdig. Helt I starten kom det tre rådyr. Det kom også elgku på oss, det har vi ikke på kvota. Hadde vært vanskelig å få til å skutt uansett. Men det actionfullt, det var mye dyr på fotene. Så det lover meget godt. Meget godt. Artig. Artig å være I gang.
skutt I elgokse nå. 4 pluss 5, så 9 tager. Det bra, vi skal gå opp og se på den vi. Drev 2, finito. Vart en elgokse på lager nå, en 9 tager. Jeg så ingen dyr, men det jo et lagarbeid det her, så det var kjempebra, så det ble spennende å gå opp og se på han. Artig. Elgjakt, det tøft. Da vi live inn fra Kålåsen her, sett opp skutt en elg. Første elgen min faktisk, jeg har vært på jakt I mange år, men jeg har aldri sett det. Og satt opp på en veldig fin post oppi her, og fikk ku med et dyr inne I skogen som ikke jeg så. Så jeg trodde det var en kalv. Og ventet på svar om jeg kunne skjøte den kalven. I det oksen rett og slett bare kommer sigene ut på myra her, og jeg allerede skuddklar, og da teller jeg spir, og vi skulle ha en tidsstilling, så da telte jeg 5 spir, og takket av at jeg kom til 5. Og da fikk jeg et skudd til på den, og så for den bort hit, og var død. Så det var spesiell opplevelse. Veldig kult. Veldig bra. Gratulerer. Takk skal du ha. Da skal vi ha blodkarsk på den første elgen til gutten. Den henter vi fra hjertekammeret. Det du en elgskjøta? Ja. Første elgen. Ja, ja. Så, hvis du ikke tør så smak på det her, så det jævlig godt. Ja, det bra. Da har du en god bes. Vær så god. Ja. Smaker ikke bolla. Ja, det rent blod. Gjølger jeg. Hvis jeg får en på den siden. Hvis jeg teller til 3 og drar på. 1, 2, 2 3. Den veien innover egentlig. Er dere veien til han andre inn? Da vi klart for drev 3. Sitt ut på hoksflatt der. Vi skal skjøte hjort, elgkalv, eventuelt en rådyrbukk har vi også lov til. Jeg har hørt som alltid, tror jeg, så vi får se. Nå drev vi I gang, så. Da avslutter vi drev 3. Var faktisk action her da. Etter kanskje en halvtime med sventingen, sånn så kommer det ut en enskild ku eller en kvige oppå kanten her. Vi skulle ha kalv. Så vi kunne ikke ha skyt, men det var spennende, og det fulgte oss hele veien ned her også. Fikk litt puls, men ikke noe
stang inn ennå. Men dagen er ennå ung. Ja da, ho. Mye som kan skje ennå. Ja, det var spennende. Ja, hva skjedde nå, Kristoffer? Dette tror jeg må være noe av det kuleste jaktopplevelsene. Skulle snikke meg inn. Skulle stille meg på post her og sitte og vente på rådere som kom ut. Og så oppdager jeg plutselig, faen, det står jo en elg midt ute på gjøret 100 meter unna meg. Og da kommer det bedre enn rådyrbok springer han i full juling og stiller seg til på 300 meter oppi siden her. Så da må jeg bare sette frem en kamera og prøve å snikke forbi elgen uten å støkke den, og så komme på hold på bukken da. Så da snikker jeg til jeg synes jeg hadde akseptabelt hold, la meg det på å lande på sekken her, og så slepte jeg kula. Og da sprang jeg en 30 meter, og så la seg ned i høggraset bort der. Og dæven, det var kult. Gratulerer. Tusen takk. Gratulerer. Det var kult, altså. Det har, føler jeg nesten vi har fortjent nå. Ja, det har vi fortjent. Sutt i mange timer på post nå, og så var det snikkejakta som skulle til. Grattis! Takk! Hva er på menyen i dag, jegerkameratenes Kristoffer Overvik? I dag så er det noen godsaker, Ola Solbakken. Det er selvplukkede kantareller. Oi. Med selvskutt an. Vet ikke hvordan det passer opp egentlig. Nei. Og potetmos. Det må bli bra. Ja. Ja. Det er kantarellene her, de er plukket i mangel på rådyrbukk i sommer. Ja, men det er jo... Men det kom igjen med fangst. Det er trivelig. Åh, fantastisk vakkert. Du må passe på her potet. Det der er rått. Her er sjef. Her blir... Det tør jeg påstå om Hjelstrøm ikke har ordnet stekte kantareller med. Sjølskutte kantareller med sjølplukka evig rong. Og sjøllaga lyngbrann. Ja. Jævlig stilige ting på terrenget til biatoren. Ja, nok nå. Da sier vi godnatt. I morgen skal jeg få opp med verdens største helgkalv. Den skal ha gevir. Da er det ny dag. Vi skal ut på dagens første drev. Omførerne forteller på radioen at de tror de har sett spor etter ku og kalv inn i terrenget, og det er bra, for vi skal ha kalv. Så det lover bra, så skal vi følge på oss så vi ikke blir for sent her. Det er bra, Gulle. Ja, er slutten. Første drev. Dette det er elgpost. Nå er vi i skogen. Det er fint. Sitter vi ute i fjordskogen her, og det da er vi på elgpost også. Nå blir jeg bært med meg et hjortegevir, og vi fant opp en telt inn at jeg bært med meg for lykke opp her nå, så hvis det blir en elgkalv nå, så skal jeg bore opp den i hele høst.
Hørte jeg da? Hørte jeg, notert. Notert. Da begynner driverne å gå. De har sett ku og kalv inn i terrenget. Og hundene har et eller annet over hver vikke som så. Det nok antagelig dyredrevet, så det blir spennende. Fikk vi beskjed om at drevet over, men rett for det over, så fikk vi en pitteliten tappokse på post. Den hadde all verden som et is, og hadde den vært på koten, så hadde jeg plutselig vært elgejeger. Men sånn var det ikke. Det var hva du skulle ha, og hva du fanns ikke drevet. Nå fer den nedover her, ser jeg. Så. Ja, ja. Bedre å lykke neste gang. Men kanskje det gjennom er gjort det gevire lall da. Kan jo være at det kom noe dyr i hvert fall. Gjør det. Skal vi det. Det var kult.